Hei og velkommen. Vi setter søkelyset på det opplagte. Og hva er vårt spørsmål i dag, Monica? Har du opplevd noen gang å bli misforstått? Eller at noen andre har sagt noen ting, og så har du ikke trodd at de mente det de sa? Og kanskje har du også tenkt på at det er enklere å tro på informasjon, det folk sier, når det stemmer med det de gjør. Ting henger sammen, det rimer og så videre. Og selv om det er opplagt, så flommer jo for eksempel avisene over av historier der det mangler samsvar mellom liv og lære. Så nå i det siste har jo stortingspolitikerne fått kjørt seg først med at de da bevilger mer penger til egne stortingsgrupper, og så kutter de hos alle andre. Og dernest så har de krevet åpenhet i hvordan andre bruker pengene sine, men de vil ikke være åpne på hvordan de gjør det selv. Og så tenker vi også at det kan jo være noen nyttig informasjon når det ikke mangler samsvar. Da lærer vi jo noe da også. Ja, det er om politikere, og kanskje oss selv også. Så dagens opplagte tips? Yes! Det er at hvis du ønsker å skape tillit, så sørg for at det er samsvar mellom det du sier og det du gjør. Har du andre opplagte tips? Del gjerne!